Hallo, og velkommen til episode nummer 38 av Lavapol TV. Jeg heter Lasse Olsen, og i dag skal vi oppsummere ryktene rundt iPhone 4S. Og ja, jeg sa riktig når jeg ikke sa iPhone 5. iPhone, jeg er så veldig gira at jeg må bare puste. Jeg var sikkert ikke noen av dere som skjønte hva jeg sa. Jeg bare blir veldig gira en Apple-event. Og endelig skal vi se en ny iPhone som mest sannsynlig blir kalt iPhone 4S i stedet for iPhone 5. Ja, for denne episoden her blir dedikert til å prøve å oppsummere hva som var ryktene rundt iPhone og hva det mest sannsynlig kommer til å bli. Vi begynner med det viktigste. Eventen begynner klokka 19.00 eller klokka 7, som mange sier. Og det kommer til å være en chat på iChat som heter Apple Event Nord. Du kan gå på chatrommet der. Jeg kommer til å være klokka 6, som det alltid er hvert år. Og snakke om livet og hva som jeg tror Apple kommer til å gjøre på eventen sin. Og på grunn av brukeren Wacky91, så kommer jeg til å filme en episode rett etter eventen er ferdig, som kommer til å være hva jeg synes om eventen og min inntrykk og bla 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 bla. Og den kommer til å bli lagt ut enten på tirsdag kveld eller onsdag morgen, spørsmålet når jeg blir ferdig. Så kommer en nå, som er som forventninger til iPhone-eventen, og når iPhone-eventen er ferdig, så kommer jeg til å filme mine følelser og mitt ansikt etterpå og legge det ut til dere. Så dere kan se på YouTube og kommentere og si meningen deres. Og grine, eller le, eller være sinna. Så de siste ryktene tilsier at iPhone kommer til å bli kalt iPhone S i stedet for iPhone 5. Det er fordi Apple Insider gravde litt i iTunes-betaen og fant noen koder som var N94 eller iPhone 4S, det sto nemlig betaen. De fant til og med noen ikoner eller bilder av ny iPhone, ja, tydeligvis, som du kan se her. Og det ser jo ganske likt ut til iPhone 4, synes jeg, faller jeg. Sånn som ser ut i dag, så ser det ut som iPhone 4 blir ganske likt iPhone 4 designmessig. Det som er store endringen er noe specs og litt software. Når det gjelder specs, så kommer iPhone mest sannsynlig til å få en 8 megapixel kamera eller linse som tar 1080p eller HD-film, som akkurat gjør det da bare det. Mye bedre. Rykten er litt splittet når det gjelder rammen. Det kommer enten å være 512 MB RAM, som det er i dag, tror jeg, eller så kommer det til å være 1 GB RAM. Jeg tror, jeg kommer til å holde en krone på at det blir 1 GB RAM, men det er jeg litt usikker på, men det som ryktet sier litt er at Assistant, som vi kommer til å snakke om etterpå, krever såpass mye at de trenger 1 GB RAM. Til slutt kommer Apple med all sannsynlighet til å få en A5-chip, akkurat som det er på iPad 2, pluss Dual Graphics, så det blir enda kjappere og bedre. For å oppsummere så kommer den til å få 8 megapixel kamera, den kommer til å få 1 GB RAM, den kommer til å få A5-chip og Dual Graphics. Og da tenker du sikkert for deg selv. Jeg er sulten. Som kanskje betyr at du må begynne å følge med på podcasten. Hei! Hei! Det heteste og den største hypen og oppgraderingen er Assistant, som kommer til å revolusjonere måten vi bruker iPhone på, tydeligvis. Vi har fått med rykte, så har Apple tydeligvis kjøpt opp en firma som heter Siri, som brukte Nuance-teknologi, som igjen da kunne gjøre sånn at du kunne si kommandoer til din telefon eller maskin, og det ville gjøre det da. Delen med den Nuance-teknologien at den er såpass bra at du kan snakke helt vanlig, og den faktisk skjønner kommandoen din. Faktisk, MacRumors gjorde en veldig kul video basert på ryktene, så du kan se opp i hjørnet rett på, eller i description under her, når du har sett ferdig videoen her. Og det var en veldig kul måte å vise på hvordan det faktisk kommer til å bli. Det som er litt kjipt Assistant er at det tydeligvis ikke kan funke på noe annet enn iPhone 4S. Ja, tydeligvis er den for ikke hvordan den skal funke på iPhone 4 eller de under der, så den kan bare funke på iPhone 4S. Som jeg må innrømme er litt kjipt, men hvis oppdateringen bare er et bedre kamera, sterke prosessor og sånn som det, så må tydeligvis Apple ha noe som får folk til å kjøpe en ny versjon, og Assistant, som hvis den blir så bra som alle skal ha til, så blir det faktisk en god grunn til å kjøpe det. Men jeg skal innrømme at Assistant, jeg skulle ønske det kom på de andre versjonene, i hvert fall iPhone 4. Det hadde liksom vært genialt å si. Basert på de ryktene jeg leser, så er dette min konklusjon av hva jeg tror kommer til å komme i dag. Det kommer til å være bedre kamera, det kommer til å være mer RAM, det kommer til å være bedre prosessor, og Assistant med relativt likt design utenpå. Så eventen begynner klokka 19.00 eller 7. Jeg tror ikke Apple kommer til å streame denne i video, dessverre. Men du kan følge med på This is My Next eller Engadget. Jeg kan ta linker under. Det er de jeg prøver å følge med på. Bli med på iChatten. Det er rykta på at Steve Jobs kanskje kommer, men Tim Cook kommer til å tydeligvis lede den her, som han egentlig burde, for han er sjefen nå. Jeg tviler på Steve Jobs-ryktene, det er mest bare, Steve Jobs kommer kanskje, men det er bare ikke styr. Du må gjerne følge oss i sosiale medier, som er på linkene ved siden av her. Følg meg på Twitter, @hanlasse. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva du tror kommer til å komme i eventen, og de som er helt riktig kan vinne, ikke en dritt, men du får i hvert fall ære og glory fra loveapple.no og alle de 10 leserne som leser deg. Eller ser deg. Så ditt for ditt, husk at jeg skal spille dere en ny episode i kveld, så den kommer ut tirsdag kveld eller onsdag morgen. Så vi ses ikke neste tirsdag, vi ses etterpå. Så ja, vi ses etterpå!
du liker å fortelle. Sist ryktene om den nye iPhone er som du blir vist om 4. oktober. Sist ryktene om den nye iPhone er som du blir vist om 4. oktober.